godt over 40 år så har jeg vært opptatt av og jobbet med teknologi, og siden iPaden ble lansert så har jeg også skrevet, snakket og forelest om teknologitrender og teknologiutvikling som sådan. I løpet av de siste årene så har jo mye av teknologiutviklingen handlet om 5G, Internet of Things, skyen og ikke minst da kunstig intelligens. Og i takt med de mange nye mulighetene som ny teknologi gir oss, ja, så dukker det også opp nye utfordringer, eller direkte problemer, og ikke minst trusler. Og det er det her som er det store teknologiutviklingsparadokset som jeg har lyst til å snakke om, og dem er det også mange av. Overordnet så kan vi si at teknologiutviklingen, og da spesielt den digitale delen av utviklingen, også kjent som digitalisering, handler om å gjøre mer med mindre, raskere og billigere, og til det bedre. Altså mer bærekraftig. Bra for økonomien, samfunnet og miljø. Vinn, vinn, vinn i en global skala. Slik er det jo selvsagt ikke i realiteten, men tanken er god, og idealismen lenge leve, og så videre. I korte trekk så skal jo teknologiutviklingen bidra til en bedre hverdag. Smidigere, mindre friksjon, mer effektiv og mer produktiv, og gi oss tid tilbake, tid som vi da kan bruke på viktigere gjøremål. Og det er denne siden av teknologiutviklingen og konsekvensene vi gjerne vil høre om. Om alle de fantastiske mulighetene teknologiutviklingen fører med seg. De mer farefulle sidene vil vi helst ikke forholde oss til. I alle fall ikke like mye, og ikke før vi nødvendigvis må forholde oss til de farefulle sidene. Og med det tempo som teknologien utvikles i, så glemmer vi ofte at når krisen først oppstår, ja, så er det egentlig for sent. Siden iPaden ble lansert, som for mange kanskje virker som en evighetssiden, selv om det kun er snakk om knappe 11 år, så har jo verden forandret seg fundamentalt som følge av teknologiutviklingen. Stadig mer av verden er jo tilkoblet internett på en eller annen måte, og veldig mye av det til det bedre. Oversatt da til bedre og rimeligere tjenester, for eksempel. Samtidig så har det da også gjort oss veldig sårbare, og ikke minst mer avhengige. Er en tjeneste utilgjengelig, blir vi i økende grad handlingslammet. Og med stadig flere enheter som kobles til internett, fra lyspærer hjemme til industrisystemer som kontrollerer vann, elektrisitet og andre kritiske infrastrukturtjenester, ja, så blir vi også mer sårbare. I 2020 var over 8 milliarder dingser tilkoblet internett, men innen 2030 så forventes det at det volumet har økt til over 25 milliarder. Det er ingen tvil om at teknologiutviklingen har klart å koble mennesker, tjenester og selskaper sammen i en rasende tempo og i en global skala. Og det er jo fantastisk på den ene siden. Paradokset derimot er at mennesker, tjenester og selskaper også blir angrepet i en global skala. Teknologiutviklingen har gitt oss mennesker tilgang til uendelige mengder med informasjon og kunnskap. Kunnskap som er tilgjengelig for oss når som helst, hvor som helst og på hvilken som helst digitale enhet vi ønsker å konsumere informasjonen på. Samtidig har, ironisk nok og paradoksalt nok, den samme informasjon- og kunnskapstilgangen resultert i at rekordmange av oss, og stadig flere, for eksempel tror at verden er flat, at verden egentlig blir styrt av reptil-aliens, og at Bill Gates vil overvåke oss med 5G-chipper. Teknologiutviklingen har også demokratisert ordskiftet. Med sosiale medier så har alle fått en stemme, og alle har fått muligheten til å bli både hørt, sett og lest. Paradokset her er at muligheten i økende grad blir brukt til å fjerne stemmene, så stadig flere av oss velger å ikke delta i det åpne og demokratiske ordskiftet, i fare for å bli utsatt for hatefulle kommentarer, i fare for å krenke noen både direkte og indirekte, men også i fare for å bli kansellert, uthengt og utestengt. På den ene siden er teknologiutviklingen med på å redde liv. Helsesektoren for eksempel hadde ikke vært den samme i dag uten teknologiutviklingen. Covid-19-vaksinen hadde ikke blitt utviklet like raskt, hadde ikke vært for teknologi. På den andre siden utvikles det hele tiden ny teknologi som skal bli enda bedre til å drepe oss, og da i enda større grad av presisjon, og gjerne uten at den som da angriper, eller den som dreper, deltar direkte selv i selve drapet. Og om ikke teknologien i seg selv skal drepe oss i form av droner eller roboter for eksempel, så vil cyberkrigføring kunne drepe oss indirekte ved at strømmen kuttes, drikkevannet forgiftes, tilgang til bensin og olje fjernes, bankene tømmes for digitale kroner og ører, og de offentlige budskapene blir for eksempel utsatt for deepfakes, falske nyheter og propaganda. Kaos har lenge vist seg å være et svært effektivt drapsvåpen. Kunstig intelligens og algoritmer vil på den ene siden for eksempel hjelpe oss til å bli den beste utgaven av oss selv, men på den andre siden så vil tilsvarende teknologiutvikling bli brukt imot oss for å overvåke, kontrollere
og undertrykke oss. Teknologiutviklingen har også gitt oss nye verktøy som skal gjøre oss mer produktive og effektive i hverdagen, men realiteten er jo at vi har fått så mange intrikate og kompliserte verktøy at vi må stadig ansette flere mennesker for å få verktøyene til å gå rundt. Resultatet er organisasjoner som blir stadig feitere og feitere på midten, med stadig flere beslutningstagere som må ta i bruk stadig flere verktøy som skal hjelpe dem til å fatte de samme beslutningene. Og resultatet kan du lese mer om, for eksempel i den svenske boken Jævla drittsystem, som handler om hvordan IT-systemer, les teknologiutvikling, kan ødelegge arbeidsdagen. Og mange av dere husker sikkert også bullshit-jobber-diskusjonen fra 2018, som baserte seg på en undersøkelse fra den nederlandske økonomen Robert Dur, og den avdekket at hele 25% av oss har mer eller mindre helt meningsløse jobber, og at andelen har ligget faktisk da stabilt fra 1989, altså 6 år før vi fikk den første internettleseren, og frem da til 2015 da rapporten ble lansert. Teknologiutvikling har altså ikke effektivisert vekk det meningsløse, slik at vi kan jobbe med mer meningsfylte oppgaver. Teknologiutvikling og digitalisering har ikke bidratt i noe særlig grad til at vi kan gjøre da mer med mindre, raskere og billigere, og da spesielt ikke innen det offentlige. Går vi tilbake til min spede start på livet, altså på begynnelsen av 70-tallet, så var antall offentlige årsverk på 250 000 her i Norge. I dag begynner antallet å nærme seg 1 million. Og hvis ikke det er et paradoks, ja, så er ingenting et paradoks. Altså, teknologiutviklingen og digitaliseringen har selvsagt ført med seg fryktelig mye bra. Digitaliseringen har på veldig mange måter ført til at vi har innovert nye tjenester som både er nyttige og nyttiggjort, og det da på en billigere og raskere måte. Og jeg sier ikke at vi ikke skal anerkjenne og ta inn over oss alt det fantastiske som teknologiutviklingen har ført til og fører til. Men jeg savner i økende grad en bredere debatt og interesse rundt de sterkt voksende skyggesidene av teknologiutviklingen. Og heldigvis har jo EU våknet opp nå, og heldigvis så er det jo også stadig flere som våkner opp. Men jeg tror at vi er bedre tjent hvis enda flere våkner opp. For det viser jo seg fortsatt slik at økonomisk vekst ser ut til å trumfe det aller, aller meste, spesielt da på et geopolitisk plan, på lik linje med at følelser fortsatt ser ut til å trumfe fakta, for eksempel i sosiale medier, og at bekvemlighet, convenience, på mange måter trumfer fortsatt bærekraft. Og fremtiden befinner seg vel antageligvis da et eller annet sted midt imellom her. Et eller annet sted mellom det fantastiske og det forferdelige. Et sted mellom utopi og dystopi. Og jeg håper jo selvsagt på det beste. Jeg håper jo på en utopisk, fantastisk fremtid. Men jeg er i økende grad også forberedt på det verste, for mennesket er tross alt en destruktiv rase. Altså, det har vi alltid vært, og det tror jeg alltid vi kommer til å være, uavhengig av kunstig intelligens, IoT, skyløsninger og 5G som skal kunne hjelpe oss. Så lykke til!